Da jeg var liten var det tippeliga. Folk var på kamper, det var stas å følge laget sitt. Og midt på banen var en myndig dommer som visste å se sitt snitt. Når kippet takla ble han sendt i dusjen. Rekdal klaga, men det prella ganske enkelt da. For den gang hadde vi en ekte dommer, en som kunne stille ekte krav. Koret dommer Edvardsen, stå opp igjen. Svein Erik kom tilbake. Hvem skal dømme kampen nå? Med stoisk ro Terje Hauge ser på video. Nå kan vi lese nesten alle uker om dommerstanden som ingen er happy med. Æresmedlemmer i Blindeforbundet, bare lønnsslippen kan de se. Svein Erik gikk til underholdningsbransjen, hvor ingen responderer på gule kort. Så la oss heller få han ut på banen, og helst bør det skje litt fort. Dommer Edvardsen, stå opp igjen. Svein Erik kom tilbake. Hvem skal dømme kampen nå? Med stoisk ro Terje Hauge ser på video. Koret dommer Edvardsen, stå opp igjen. Svein Erik kom tilbake. Hvem skal dømme kampen nå? Med stoisk ro Terje Hauge ser på video.